Det er natt I bokollektivet. Daniel har lest en blogg om at 3 timer I julet vil gjøre at han forbrenner kalorier mens han sover. Anna, på sin side, prøver å gjøre ferdig artiklen sin som hun må levere I morgen tidlig. Lykke til, Anna. Ta dine første steg til egen bolig på ungbolig.no.